Bak, ja. Hvor er du, Edvald Boasenhagen? Du sitter her, du. Men det er 500 meter igjen for Tony Martin. Det taper han aldri i livet. Nei, da må noen gå på en vanvittig langspurt, men de kommer bak der. Men det er for sent. Det er 200, eller er det ikke det? Se på Edvald. Edvald er med. Han går an. Det er Torlik for Europcar også. Edvald tar opp jakten. Giret han har enda ikke sett målseilet. Han har enda ikke sett det. Du klarer ikke det, Edvald Boasson Hagen. Men du går hele veien. Du har John Degenkolb bak deg. Det blir gul trøye på Tony Martin. For han holder helt inn. Han gjør det. Og bak har vi Edvald Boasson Hagen i front på dette feltet. Og blir vel nummer fem. Degenkolb tror jeg tar den andre plassen. Close altså, men ingen sigar på Edvald Boasson Hagen. Men i dagens skuffelse over at Kristoff røk ut med punktering og Edvald ikke kom helt opp her, så synes vi det er hyggelig at det er Tony Martin etter to blytunge dager får den gule trøya. Ja, ingen tvil om det, og det er ikke første gang han faktisk vinner en felles startetappe. Han vant 9. etappen i fjorårets Tour de France. Da kom han alene 2.45 foran. Men dette... Ja, nå bobler det av følelser. Nå er jeg helt... Se hvor glad Tony Martin er. Og de fortjener en dusj her nå, hele gjengen. Det vil helt sikkert gå en 3 minutters tid, 4 kanskje, før vi får Alexander Kristoff sin gruppe i mål.